405. Jeg betrakter det, men det er godt lopp, øyla godt. Jonas, hvordan er du nøkt over tøyne løp i det? Jeg ok nøkter, at det var ikke det langste løpet kommer, men at det var funnet alt, ja. For at det langsomt løp i kjøleg? 6-8-4. Jeg betrakter det. Du er bare 15 år gammel. Har du nekka mål innenfor langt løp? Ja, jeg har ikke ordentlig hukst om nå, men bare kommet til Øyjaløygen, så det er vel rett stort. Men du er kviviskinger. Hvordan spiller det til at en kviviskinger ikke er frelst han ut, det er ikke så vanlig? Nei, pappa min han fikk meg til at hva vi han var. Han rann själv, så han fikk meg til at prøve det. Så fortsätter man bara. Godt, Andreas. Godkjent. Og er det nekka avvist metermål du atler å røkke? Det har man ikke ordentlig hukst om än, men det kommer sikkert vi tog inn en tid.